sang og musikk opptar mye av tida mi. Men jeg har jo blitt så voksen at jeg har fått oppleve å få barn. Og da er det alltid noe som er viktigere enn sang og musikk. Men jeg skulle ønske jeg kunne stå enda stødigere på det musikalske benet. Dette her er gutten min, Samuel. Han er liksom blitt mannen i mitt liv da, på delt førsteplass med sin far. Og han kunne ikke være med oss akkurat i dag. Men så har jeg fått besøk fra London, fra min beste venn. Så han har reist hjem hit bare for å holde meg forholdsvis samlet i dag. Da. Og når Vigdis ringer da, så er det bare å sette seg på et fly. Så det er veldig viktig for meg å være med. Jeg har fått døra noen ganger. Jeg har misset noen tog. Og jeg har absolutt latt noen tog passere, hvor inngangsbilletten har blitt for høy for meg. Det er jo det som har resultert i at jeg står her i dag. Jeg har blitt 39 år og har en karriere, men ikke en kjempestor en. Men Tina Turner har sagt at frem til vi er 40 år, så øver vi. Da etterpå så begynner vi å formidle. Så den lener jeg meg litt på. Da. Så tenker jeg at jeg kan øve et helt år til, ja. Før jeg begynner å liksom slå gjennom. Da. Det er en litt sånn personlig seier for meg å ha kommet så langt. Og tørre å være her. All of these lines cross my fears, telling you the story of who I am. So many stories are where I've been, and I got you where I am. Oh, but these stories don't mean anything if you got no tell them to, it's true. I climbed across the mountain tops, swam all across the ocean blue. I crossed over lines and I broke all the rules. Baby, kom igjen. Was flat broke, you made me feel like a million bucks. You do, and I was made for you. Oh yeah, but it's true. Kom igjen. Det var i siste sekund. Herre min. Hei. Hei. Hva heter du? Jeg heter Vigdis Visur. Det der synes jeg var en utrolig gøy tur. Så koselig. Jeg fikk en ordentlig emosjonell, hvis jeg kan være såpass åpen her, reaksjon. I begynnelsen så hørtes det ut som Karen Carpenter. Og så trodde jeg at jeg visste hvilken sang det var, men jeg visste ikke hvilken sang det var. Hva sang var det da? Den heter The Story. The Story, ja. Brandi Carlile, sant? Ja, stemmer. Hun er supergod. Hun har jeg en gang vært support for. Sier du det? Ja. Så flott. Men hun ringte aldri opp igjen. Nei. Men jeg har lyst å ha deg på mitt lag. Og de her hadde jo ikke vært til å gi meg motstand engang. Så sånn blir det, hvis tusen, du vil. Tusen hjertelig takk. Yeah. Yes! Yes! Ja. Kom her! Ja, gud, hva? Eller 10, eller hvor mye blir det? Ja, ja. Det var helt nydelig, og klokke er klart, og bare så rent og fint. Faktisk så var det sånn platekvalitet over det. Så det var liksom akkurat som ikke det var noen som sang live, men noen som hadde skrudd på play. Så det er jo helt fantastisk, og jeg tror dere er bare en
en super match, altså. Så dette blir spennende å følge. Tusen hjertelig takk. Gratulerer. Det var kjempefint. Kjempefint. Det var hyggelig. Yes! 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 Oi, hjelp oss skummelt av meg. Ja, det var skummelt. Det var folk hjemme, altså. Ja, det var sånn siste sekunden, liksom. Hva betyr det for deg at du fikk den bekreftelsen? Nei, det er klart det betyr masse. Jeg har jobbet hardt i mange år, men jeg er født litt uten albuer. Så jeg måtte bli voksen før jeg turte og begynte å få litt spissere. Så kan jeg prøve meg litt, jeg også. Kan vi begynne å ta toget da, eller? Nå var det andre hjem, da. Ja. Vi skal ses igjen i duell. Ja. Wow, det blir skummelt. Ja, ja. Det fikser du. Ja, ja, det blir gøy. Jeg har hele tiden visst at jeg sannsynligvis kommer til å ha mer blikk for de mindre opplagte, mer særpregede stemmene. Og at andre gjerne vil favorisere mer sånn opplagte sangtalenter. Men jeg har troen på at når konkurransen er over, så er det de med størst særpreg som vil fremdeles ha publikums interesse.